En skål for deg, min kjekke venn, og for din norske pike. For Norge kjempers fødeland, vi denne skål vil tømme. Skål! Velkommen, velkommen til Sirkus Betuli. Med høy over helt tillatelse og efter invitasjon fra herr Haagen Mathisen, en nordmann av stand og innflytelse, vil Sirkus Betuli ha den ære at for første gang kunne vise sine sirkusferdigheter her på Lindregård, der tilhører assessor Mathisen. Det er meg en gevaldig glede at du presenterer meg selv, Pyro, og den fabelaktige Kolumbine. For tilskuere der i aller høyeste grad kunne forvente fornøyelse. Vær hilset i og mester Jakob og Madame Dampe! Og jeg lov til å presentere Madame Dampe, den mest fortreffelige kokken på den nordre halvkule, har i dag for å vise oss sine utmerkete kokkekunstner. Og som de smigre, mester Jakob. Ja, vet du hva, det er jo bare så hyggelig å være invitert til fest her på Linderud gård. Ja, herre og fru Haagen Mathisen, de må jo være så stolte av et slikt storflott hus med skjønne værelser og smakfulle møbler og det prektige kjøkkenet. Der jeg er altså så imponert over det praktfulle teserviset Kongelig Dansk Porselen. Og fra tjenestepiken Anne ble det betrodd at det ble gitt i presang fra kronprins Fredrik. Og for ikke nevne punsjbollene da, i det fineste kinesiske porselen. Og familien Rosa, det er bare et dekorum til å dø av. Ja? Hva for en himmelsk duft som veldig inn i mitt sinn. Hva står på menyen til aften? Og du vet, jeg ble nok inspirert av det jeg så der borte på dammen her. En liten hærskare karutser. En delikatesse til de fortreffelige sirkusartistene. Karutser blir det. Åh, deilig, deilig, Madame Dampe. Hvordan forbereder du en sånn fortreffelig utsøkte rett? Ja, gud, vet du hva, det er ikke for alle kokker det, men karutser spises kun avkokte. Enten varme med fløtesaus, så ellers så kan man servere med en smule hvitt sukker. Eller bare kald pepperrotsaus. Deilig. Tenkte bare ikke du kom her og så skulle vi vise deg noe, hva? Nå er vi ikke veldig glede for lov til å presentere den fabelaktige... Kjæreste Pierrot, ville de ved meg den glede at mener det? Stil på plett! Kolumbine! Du klager lykken an, min venn, at i den hå begraver. Den klager over deg enn du er ei verdens gaver. På dyd og skjønnhet er du rik. Kun alt for vis, min pige. Den vise glemmer seg hos deg. Glem deg hos han tidlige. Kjæreste publikum, det er meg en glede, en gevaldig glede, lindrets glede jeg kunne presentere for dere klodens vidunderligste. Klodens vidunderligste. Min største glede at få lov til å presentere den fabelaktige Miss B, der skal se ved høyt i sin himmeltrapes. Thank you.
damer og hender, er det meg en enorm fornøyelse at hun kunne introdusere for dere klodens fremste kjolør, Harlekin! Villfarelser er livets lod. Så talte Damon til Lucinde. Et vet jeg blod og knippens fot. Et sterkere rødfestes sol. Jeg vet du elsker deg, venninde. Og snart med et smil, Lucinde. Villfarelser er livets lod. Nest for en artist er den fabelaktige Senora Manguera, der vi viser adskillige positurer og balansekunstner. Thank you.
For en klatre danseopptreden i bambu! Du og alle, mine damer og herrer! Nå er det klart for de Nå er det klart for den fabelaktige Monsieur Jack. Der skal vise utrolige balansekunster i line. Balansekunster Jack skal ty til linen.
Skal Jack sklise sine vasse kniver? Thank you.
sine akrobatiske kunstferdigheter. Oh, ja, du vet mine smakfulle anretninger. Ja, de vel beundret av veldig mange. Mens Jakob? Ja, du vet, jeg har ikke laget bare mat til sirkusartister. Jeg har laget mat til de 112 menn. Hele riksforsamlingen som var på Eidsvoll. Ja, du vet, de prektige menn som skrev Kongerikets Norges grunnlov. Ja, men hva for slags matrett ble anrettet på de ærede forsamlingen? Jo, du vet, min meny for riksforsamlingen, ja, den står mitt hjerte veldig nær. Men oppskriftene, nei, de forteller jeg ikke. Det nemlig veldig mange som har lyst til å stjele mine oppskrifter. Men, for jeg så jo på klav i publikum. Ja, da klarer jeg faktisk ikke å holde meg. Jeg har lagt oppskriftene mine i bodene på Markusplassen, og der kan de hentes. Og så bra! Men det finnes det sikkert mange som er nysgjerrige på om det er eksotiske krydder, like mye som deres dyktighet, som har den gåtefulle ingrediensen av deres matretter.
Ja, du vet hva jeg gjør. Mumma og handel, muskat, ingen fernelling og alt det. Og jeg veide og krydder og alle tørvarer med omhu. Og med stor glede og appetit så bare forsvant rettene mine nede deres damer. Vingruten skader, alt vår ned piler. Dassenes blinken til glede biler. Kom da, brødre, som husene virker. Kommer og skaffer jeg tankekraftstyrker. Bruk med glede, den kostbare tid. Latter og spøkla krydder vår glede, søker glassene visom en sede. Klokest blant alle vi nakte skal, som seg aften kan vise seg mest val. Du, kanskje du skulle bli med meg en tur bak på kjøkken her, skal jeg bare vise deg at det blir festet. Nå er det glede av å få lov til å presentere den fabelaktige kolumbine. Der skal vise akrobatiske kunstferdigheter i lyre. Kolumbine vil lave det her. Din forskjellen er det liv. Kun alt for vis, min pige. Vi ikke glemmer seg å si glemlig, mot han tidligere. Og ble det som en engelskjøn, kjøn som moransk morgenrøde. Så var det da du rakte han, fornyet litt det gamle band. Da ønsket jeg meg for første gang å se en herse.
Kjekkelen. For Norge kjemper Sørland. Alle må gjerne til venner og kjente.